Ah, we're live. Velkommen til Dødsrike. Vi begynner å bli ganske stekt. Jeg har bygd litt, og det er på... Oi, nå forsvant jeg. God damn. To sek. Der! Velkommen på nytt. Dere, vi har kommet ganske langt. Og i dag tenkte jeg at vi skal ta og bygge en sånn der transportbane i Nether. Det kan bli risky. Fordi i Nether, det er der vi dør. I hvert fall der jeg har dødd flest ganger. Jeg har bygd litt, så dere kan se der. Et enkelt bygd, altså har jeg bygd det der. Vi skal snart vise det, men hvis dere ser på livestreamen i ettertid, eller hvis dere ser nå, kan alle som ser nå skrive hei i chat. Magic, Preppy, DVB, vlogg. Sjekk ut gaminglivet.no for 100k t-skjorta. Hvis dere ikke har den, og dere har lyst til å støtte, dritchill å sitte og game i, så anbefales gaminglivet.no. Og så er vi i gang egentlig. Ok, så det første jeg kan vise deg hva jeg har bygd, jeg har bygd et lite storage sted. For jeg er drittlei av å ikke kunne sortere og ikke kunne liksom stacke. Så her har vi ganske mye. Det er mulig vi må ha enda mer. Det vet jeg ikke enda. Men ja, jeg tenker jo litt at jeg kanskje farmer litt netherrack for å bygge den der. Dere vet hva jeg snakker om når jeg sier at jeg skal ha sånn der nethervei for transport. For jeg har skrevet opp noen koordinater. Ja, det er det greiene der, ja. Vi kan sjekke ut det når folk er på, litt senere. Men så har jeg også det her. Allow me to show. Den er her. Jeg har alltid litt angst for å falle ned. Fordi hvis noen tar vekk det vannet der, så er jeg død når jeg lander. Det er liksom ingen sjans for å klare seg. Her skal jeg da ha en liten, dere vet, sånn soul sand. Så det er soul sand jeg egentlig er ute etter. Kan du si hei, Eira? Halla, Eira. Ok. Her har vi litt forskjellig. Jeg skal ha en liten vei ditover. Sør-vest. Der skal vi hente is. Så vi kan stekke is og kjøre båt bort, for da går det dritraskt. Men så vet jeg også at jeg trenger soul sand, og det er der. Jeg tror seriøst ikke det er soul sand. Jeg kan jo spørre andre om de har én soul sand til meg. Iris, Leeds, Halla. Åh, faen, det her er alltid... Jeg har jo ikke soul sand enda, vet du. Åh, come on. Kommer jeg til å miste liv nå, eller? Oh shit. Oh shit. Fader, ass. Daven. Skal vi se her. Der gikk det jo suppe, da. Bare fordi jeg bare drev meg ut. Men det gjør ikke noe, det. Nå gjør vi sånn. Ok, la oss sjekke da. Olav, halla! Du har kommet over 100k, det har jeg, Robert Sarp. Det er derfor vi har den 100k-t-skjorta. 100k, det er inni her, dere ser ikke så lett nå. Så er det noen små kinderegg, holdt jeg på å si. Det er noen easter eggs. Så, ja. Du har vært nøvla der også, du. Du er syk, du. Hallo? Hallo! Hei, Rom! Stig på, stig på! Velkommen skal du være til kasinoet. Vi må komme inn her. Vi har forskjellige ting. Første jeg vil introdusere deg her er da dødslista. Ok. Bare, hvem tror du dør neste? Gjett, gullbarer. Gjett du riktig. Får du tre ganger så mye tilbake. Og her kan du se hva folk har gjettet så langt. Det er dårlig odds, da. Faen, det var det jeg sa! Det var det jeg sa!
Takk, Rob. Tusen takk. Altså, jeg mener, vi er 11... Nei, vi er 17 spillere igjen. Nøyaktig det jeg sa. 15, da. 4 ganger tilbake, da! 4 ganger tilbake! Men 1 femtendel... Gange... Ja, men og så må du ignorere deg selv og Dennis, da, for hvis de dør, så får vi ikke uansett. Ja, det er sant, da. Det er nerds! Jeg visste ikke det var så mye nerds på serveren her! Jesus Christ! Det er en gøy lek, se her, Rod! Her har du sett hva folk har gjettet så langt. Ok. Hvem har gjettet Sondre? Jeg husker ikke hvem som gjettet Sondre, men nå har gjettet 10 gull på Sondre. Hvem har gjettet 125 gull på meg? Jeg vet ikke, men altså... Det er ikke deg, Dennis! Nei, jeg kan ikke bette på mine egne greier. Hvem... Hæ? Hva har jeg gjort for å fortjene 125 gull? Ja, det er ikke mitt problem, men har du lyst til å gjette noen, så er det bare å kjøre på. Men hvor er det? Jeg hørte riktig... Har du ikke lyst til å spille på dødslista mi? Nei, jeg har lyst til å spille på Elytra, for jeg har lyst på Elytra. Det er noe jævla grådige folk. Elytra er ikke et item i dag engang. Elytra er ikke et item i dag, det er neste gang. Jeg har bare stått en hjelm. Ja, men hallo, vi har Nedroid hjelm i dag. Rob! Ja! Se på det vi har å premiere i dag! Jævla hjelmen. Dips på hjelmen. Er den enchanta? Nei, den hjelmen er min. Den er min? Nei, men den er min hjelm. Du kan ikke ta den ned og se på den, Rob. Se det skoene mine, den passer mitt set. Ja, vet du hva som passer mitt set? Ja, hjernegreier. Ah, mending, ja. Ja, men det... Det er litt dumt at du enchanta mending før... Ja, du kan få hjernegreier. Det passer ditt. Nei, ikke jeg. Det er sinnere sin gamle hjelm. Hva gjør det? Jeg kan gi deg diamond-hjelmen. Har du luta stedet hans? Ok. Nei, sinnere fikk jeg lute meg arme. Deal. Ok, da har jeg en mindre konkurren. Men vi skal kjøre en konkurranse på greiene her også. Vi bare venter på pressen. Ja, bare venter på pressen. Det er grei. Ja. Vent da, mens jeg har dere her, er det noen som har én soul sand overs til en stakkars baker? Jeg har en som har det. Jeg kan putte det som premie på konkurransen her. Ja, men kan jeg ikke bare få en soul sand? Jeg har en, jeg skal gå og hente, jeg kan gå og hente. Det ganger å ha meg som ally var redd her. Du har funnet et ganske revet gear, da. Hæ? Stikk på. Se på her, by the way, her er maleri av... Oi. Snøretrim. Damn, jeg har jo fått selvportrett selv, det. La meg ta et selvportrett. Du har jo faktisk et bilde av... Eller du har et kart av... Jeg startet i hvert fall litt på kart. Har jeg ikke Soul Sand? Hvordan er det man egentlig gjør det? Kan du liksom utvide og liksom se hele kartet? Ja, eller jeg bare tradet til meg noen kart, ja. Her vet du, Rob, vær så god. Ja, det var én Soul Sand jeg fikk også, ja. Det var ikke liksom marginer. Men du spurte om én, da får du en. Jeg hadde bare ni, da. Nei, jeg trenger bare én. Hva er pointet? Hvis du sender meg en mening og sier, hei, Dennis, kan jeg låne en sykkel? Jeg skal sykle i sommer. Forventer du da at jeg kommer til, så sier jeg ja, og så leverer jeg 17 sykler til deg? Hvis de syklene er i stacks på 64, så kunne jeg kanskje sett. Hva skjer? Hva gjorde du da? Man blir poison. Fuck, de var lenge. De var i et minutt! Hva skjer? Jeg ikke drikk ting du får av fremmede. Hæ, dør du nå, eller? Nei, jeg blir på et halvt hjerte. Jeg blir på et halvt hjerte. Er du sær? Hva er det du dæver da? Jeg har hvis jeg slår deg en gang nå, så dæver du. Hei, dere har vel noe suppe. Jeg har melk. Jeg har en suppe på meg. Ja, jeg har suppe her. Men det koster gull, da. Ja, det står jeg av null liv. Halla, Alva! Jeg vet ikke hvem som skal streame i dag. Jeg vet ikke hvem som skal streame i dag. Men det er bare sant. Dennis, kan jeg kjøpe suppa deg? Ja, mye gul har du på deg. Jeg har en og en halv Be right back da, boys. Ja, 30 gull for 3 suppa. 25 gull. Ok, nice. Du får det snart. Jeg skal bare være her litt til. Åpne opp da, skal vi få. Oi, Sitilla. Ok, folkens. Hva tror dere? Faen, hva dårlig odds på det greiene her, ass. Det er liksom garanti... Altså, det er jo statistisk tap på det greiene Vareide driver med. Det har ikke jeg tenkt å bette, ass. Men at noen har bettet 125 gull... Det er feil. Det var feil. Her skal vi. Hvem tror dere har bettet 125 gull på meg? Fordi det er uakseptabelt. Ha da, Nora. Ok. La oss stikke ned.
Og så får jeg lagt ut kelp. Sånn. Hogger der. Kom igjen, kom igjen. Fucker du meg? Jeg er så dum, ass. Åh, det der var sølvklett. Hvordan går det i TV2 Blip? Det går bra, ass. Gled dere, fordi det kommer fete ting. Jeg gleder meg i hvert fall sykt til å vise. Hvorfor går det så... Kom igjen, da. Hva er det? Hvordan skal jeg gjøre det her? Faen, jeg skulle hatt en potion av... ja. Det går... Der. Åh, chat! Hva skal jeg gjøre? Hvem har dødd? Er det flere som har dødd nå? Hvem var den siste som døde, chat? Jeg føler som at dette er sånn der klassisk måte å dø på, ass. Nesten. Altså, med en gang jeg får det der ferdig, så er det i hvert fall ikke noe mer stress igjen. Kom igjen. Nei. Kom igjen da. Der, nå! Snakker vi. Nå tror jeg det skal funke, eller? Synes jeg noen hogger her? Yes. Og nå går det så fort at jeg ikke... Hei, vent! Kan man se, puster man i Soul Sand? Det visste jeg ikke. Det er nytt, tror jeg. Går det bra i dag? Ønsker deg en god påske. Ønsker... Ja, det er seriøst, det er påske nå, vet du. Det, har dere påske for hele gjengen? Kan du spille Buzz Simulator, sier G-kongen? Dere likte den, ass, når vi var dritpro-bussjåfører. Ok, 1, 2, 3... 1, 2, 3, og 1, 2, 3. Jeg burde egentlig... Vet du hva? Div? Div-skista, hvor det skal være... Der er div. Hvem er død? Kom nå, er det en som sier. Jeg tror, hvem var det som var siste som døde nå? Jeg kan ta og sjekke. Det er litt sånn. Ja, det er Freddy som er siste. Jeg vet ikke om dere husker det, men Preben drepte Freddy med litt lava. Ikke sant? Og nå må jeg tilbake. Det eneste jeg har lyst på er Elytron. Alt andre, Hvem tror du dør neste? Så gjetter jeg hans nørtryne. Nei, han har navn. Vil... Hallo! Kan man bette stemningen? Du har ikke vil at snørtryne skal dø. Vil at snørtryne skal dø, mann? For 40 gull, ja. jeg skjønner hva du tenker, men dessverre. Du må bette på spillet. Ja, greit. Det var veldig prestelig av deg. Ja, halleluja. Men Rob, du har ikke lyst til å stenge en lite med deg. Du kan bette én gull, da. Det tør du. Ok, da bette jeg. Rom? Vet du hva? Jeg tror... Åh, vent da, hvordan gjør jeg det? Nei, det gir til meg. Ok, da bette jeg... 57 gold nuggets.
Nei, hei, gullbar, gull, on the gullbars. Ok, be right back. Late pleb. Nuggets. Typisk Rob. Det var det jeg hadde på meg, ok? Skjønner. Hvem går rundt gullbar, med cash nå i dag? Det er passet. Ja, jeg sa, driver og crap, din bar. Du er en sånn type prest, ja. Herregud. Ja, der, ja. Det er bare klaging fra deg, Dennis. Det er greit. I'm the goat. For real. Brother goat. Ok, da blir det det her, da. Mange gullbars for det. Jeg passer deg veldig. På Mikkel. Hæ? Jeg har en til deg også, ja. Ruben. Åtte, ja. Var det det? Nei, det var seks, var det. Seks gullbar. Det er en fyr med jernhagen her, du vet det er meg. 12 gullbar til en som drept Mikkel. Ja. Den er ikke dum, faktisk. Sånn. Det er ganske fin, jeg liker fargen. 4, 5, 6. Viktor er ikke død, nei. Alright, jeg må bare skrive i lunsjøkken min over, sånn at jeg husker det. Rob, Mikkel, 6. Sånn, ja. Alright, herregud, så hyggelig. Hyggelig at dere har dette. Denne dødslista her er åpen alltid, så det er bare å ta kontakt hvis dere har lyst til å sjekke mer bets på det. 24-7. 24-7. Han har også bettet 3 gold nuggets, 1 warped block og noen nether quartz. Og granite. Vi tar bare imot gull. Vi tar ikke imot det skrotet ditt. Det kan være rælet ditt. Men, gutter, det er en annen lek her også, hvis du har lyst til å leke. Tilbake. Ja. Og det heter... hvilke tre vokser først? Åh! Oh. Så det jeg kommer til å gjøre her, er at jeg kommer til å plante en birch, en spruce og en oak. Ok, ok. Hvis du har lyst til å være med, så koster det 2 gullbarrer. Gjetter det riktig, så får du lov til å hente en premie. Okay. Men premien, det blir rollet da, så jeg ikke, får ikke være netherite hjelmen med en gang. Ok, men kan jeg bette 4 gullbars på dødslista, så tar jeg 2 tilbake? Vent da, kan jeg bette 2 gullbars på her? Blakket du deg selv med en gang? Nei, da, gi meg 2, så jeg kommer, jeg kommer. Kan man ta opp lån med kasino? Har Brun fikset korset? Det vet jeg ikke. Vi får ta en sjekke etterpå. Jeg er egentlig passelig rik. Jeg har ganske mye gull. Ikke dritmye. Men vi tar med 14 da. Og så har jeg en del diamanter igjen. Jeg har brukt også mye. Så får vi se. Jeg er litt for kjøla, merker jeg. Så jeg beklager at jeg hoster dere i trynet, men... ja, sånn er det. Dude, Unturned. Det er undervurdert spill, ass. Er ikke det gratis også, egentlig? Yeah. Vent da, la meg bare inspisere. I dag til morgen så tok jeg 3 morgendumps. Da har jeg gjødset de like mye. Og jeg veide faktisk... stasjet mitt med milligrams vekter. Så jeg kan bare påpeke at alle de her er da gjødset helt fint. Jeg ønsker folk å delta på leken. Ja. Ja. Da koster 2 gullbarrer. Da er det bare å levere gullbarrer til herre Vareide her. Ok, 1, 2. Det kommer ikke opp, ja. Der, ja. Jeg fikk 5. Det er noen som har ikke betalt ordentlig her. Sånn. Da har Ruben alltid vært gnien på gullet. Ja, alright. Ok, ok, gutter, er dere klare for det greiene her? Alright, Ruben. Ja. Birch, spruce and oak. Spruce. Ok, det står sånn her. Jeg må skrive den. Veldig... Spruce. Ruben. Spruce. Mikkel. Kan jeg vil ta den som jeg heter? Halla, Stalin! Det vet jeg ikke hva er. Går det bra med deg? Ja, det går bra. Kom med dere. Dere er vel dritbra. Dere har jo påskeføret. Rob? Ja. Hva vil du ha? Er det noen som har... Hva er tatt da? Spruce og Birch er tatt. Da tar jeg Oak. Da tar jeg Oak. Alright. Brune, hva vil du ha? Jeg vil ha spruce. Alright, ok, ok. Da starter vi nå, og du gikk helt til venstre, så starter vi på høyre først. Nei, min venstre, min venstre. Ja, jeg vet det. Så gjør vi sånn. Nice. Sånn. Sånn, og vi er i gang! Ok! Vi er i gang! Kom igjen! Men vi har noen mil for å speede opp, hvis dere ønsker det. Bare sviver av. Ja, send alle bånden din på birch. Bånden din på birch. Spruce. Alle får en bånden din hver, da. Alle får en bånden din hver. Ja, men da kan vi jukse. Boom! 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 Ingenting. Men da kan man ikke jukse hvis flere better på samme.
Ja, da tar vi, finner vi ut da hvis det var to som bedte på sammen. Det finner vi ut da. Ja, ok. Okay. Så hvis, okay, dette er som å se hvor maling tørker, bare at vi ser på trær gro. Ja! En jentisk, Stian og mitt, vi har det gøy her! Rømme, dette er jo dritkult! Dette er jo dritkult! Ah, shit, men hva jeg synes er gøy. Boom! Ja! Ja! Jeg sa det! Birch vant første runde. Oh. Men vent da, det er en andre plass også. Hey! Det er ikke så viktig. Nå må jeg ta ned trærne her, herregud. Andre plass. Andre plass. Alright, Mikkel, gratulerer. Nå skal du få lov til å trekke bremmen. Ikke enda. Dere alle dere kids som ser på denne streamen gambling? Det er fader, ass. Ai. Altså, jeg og Brun, vi har allerede kastet bort nok på gambling, egentlig. Ja. Ok. Kom her. Ja, det var god gambling da. Mikkel, båten gjør det på, ja. Er øverst til venstre, det er 1. Det her koster bare penger, okay. For ingenting er skjedd. 4, 5, 6, 7, 8. Alright, så det jeg gjør nå er at jeg går på Google. Vent da, jeg roll. Må se. Jeg må se streamen, den bare er delayed. Ja, Google roll. Ok, det er greit. Ok, men ikke, du må vente sånn 6 sekunder med reaksjonen din. Nei, det gidder jeg ikke. Hørte en katt? Ja. Det er 8 ting vi har her, ikke sant? Det er ikke det? Jo, det er det. Okay. Det er 8 ting. Alright, skal vi se her. Glow dude, hva skjer? Takk, akkurat nå så driver Dennis og prøver å kapitalisere på gambling. Jeg trykker på go, da kjører vi. Så han har startet et kasino. Oi, det var jo faktisk... Er du klar? Jeg er klar. Det er banners. 1, 2, 1. Kult. 5 ble det, nummer 5. 1, 2, 3, 4. Det er Iron Pants av vante. Yeah! Oi, shit, der var det heldig, ass. Yeah. Men det er litt muligheter å få en Android-hjelm. Wow. Hvem har lyst til å spille enda en runde? Jeg vil spille. Men hva da, med trær? Ja. Hva du trodde da? Ok. Hva du trodde for da? Velkommen til Varedes trebetting. Ja, da koster 2 gul. Ja, 1, 2. 2. Ja, 1, 2. 1, 2. Har du lyst på den Nedroid-hjelmen? Har du fallet sammen så fort den Nedroid-hjelmen er borte? Ja, du heter egentlig Laurits. Neida. Det er ikke sikkert jeg husker det, Tilla. For jeg leser Tilla, ikke sant? Selvfølgelig har vi host på kasino her. Ludis, Halla. Jeg jobber 3 dager, og påskeferie resten. Det er det samme med meg, Maria. Vi jobber mandag til onsdag, vi også. Og så kommer jeg helt sikkert til å pusle litt med jobb. Jeg har jo ikke ekte jobb noen sted, men... Jeg må bare dobbeltsjekke at ikke noen har vært stjert her. Hæ? Ok, det er ingen som har stjert gul. Vi har ikke tatt streamen. Vi ville jo aldri stjert. Det viser imot oss. Nå må vi vente på Andreas også. Nå lever du på kanten her. Alright. Ok, men gutta, jeg er undefeated. I betting, ja. Ja. Det er sant. Ok, hittil så er det Mikkel som er best på å... Ha flaks? Jeg er best på flaks. Reise wood. Men det er good bets, jeg synes det er skills, jeg. Jeg har talent for å få folk sitt treverk til å gro. Jeg tror kanskje Dennis er live på Twitch. Er det som står på Tinder? Muligens. Jeg tror, nå som jeg sier det høyt, så skjønner jeg hvorfor ingen svarer til meg. Ja, til å si, jeg er med lillebror med Lauris. Ah, den er god, den er god. God poeng. Nå må Andreas komme seg hit, da. William sier, kan noen svare, er Dennis live? Jeg tror Dennis er live på Twitch. Er det noen 5 minutter? Ja, men da tar vi en runde til. Alright, Ruben, hva har du lyst til å bette? Den som er helt til høyre. Nei, velg Oak, Birch eller Spruce. Oak. Ja, ikke noe helt til høyre her. Jeg driver med å skrive en bok her, vet du, så... Ruben, Oak. Burde vi legge oss, eller? Spruce i midten. Spruce. Det er ikke lov. Det er ikke smart. Brun, du skal få nå. Hva ønsker du, Brun? Oak. Du kjører også Oak? Ok. Da har vi Rob. Nei, det blir jo Birch. Det blir jo Birch, da. Jeg har jo lært. Du kjører Birch. Alright. 2 Oak, 1 Spruce og 1 Birch. 25 kroner fra Vet ikke hva jeg. Kjører vi Oak. Tusen takk for 25 kroner og søt sticker. Settes pris på. Kanskje vi skal sove over natta først? Skal vi sove før vi better? Ja, jeg tror det er Martin. Natti! Martin sover før han better. Jeg må alltid ta en liten powernap. Husk det, folkens. Før du gambler på alt du eier, ta en powernap først. Tenk på det. Lukter det tofis, Dennis? Nei, jeg har mye ut av meg, fader. Ok.
Payouten er at man får en premie, jeg kan vise rett. Alexander er veldig forsøvlet. Jeg begynner å bli forsøvlet selv, ass. Hoster og... Vent, Dennis, jeg fant en flå i systemet ditt. Jeg driter i flåen din! Ha fritt Spånes sagt hva jeg gror raskere enn oak, har han sett på sofaen og sånn? Treigere enn oak. Gjør du det? Så, altså, hvis Fritz har sagt at jeg... Nei, jeg var tegnet. Du kan ta tre Birches da, og så er det jo bare... Er det rigged? Da står jeg høyt. Er det det? Ja, det er oppriktig spruce. Det ble Birch og spruce, og det er riktig. Da, ja, ok, da skal vi gjøre... Men faen, vi må sove da. Ja, det er bare 3 av 6, 4 av 6. Sove da! Lukter det toffis, Dennis? Nei, da skal vi gjøre en liten forandring her. Det visste jeg ikke. Men da skal vi gjøre en liten forandring. Vi skal gjøre en liten forandring. Fader! Der, ja. Der, ja. Deilig! Sove. Vi har fått... Bettelsynet har kommet og klager. Så vi må gjøre litt forandringer her, gutter. Men kan du spille Unturn? Forandringen er ganske enkelt. The Norwegian Kid, det kan fort være vi spiller Unturn, ass. Og så spør du hva heter kjæresten din. Hun heter Yang. Ja. Nei. Som Yin og Yang. Jeg tror det er bedre å ha... Og så velger man hvem av de tre. Jeg mener, la oss ikke nitpikke. Hva står det her? En. Jeg skal ordne farger. To. Tre. Dere kan bette på hvilken nummer. Ok, jeg bette i to. Jeg venter til å se hva han planter. Har du sett Ibelin? Jeg har hørt at Ibelin er skikkelig trist, men ikke spoil, jeg har ikke sett den. Har ikke sett den. Nei, nå blir det Birch hver gang. Ok, ja, bra. Ok. Da kjører vi tall i stedet for. Sånn. Ok, tre. Jeg vet, jeg må ta boka først her. Nå er det overhovedet... Nå er det jo bare rein etting nå. Ja, velkommen til kasino! Ja, gi meg til kasino bare, eller? Hvordan tror du... Du lager akkurat en video der du spiller flakselånd. Hva tror du da? Det var skills! Det var statistikk! Det er ikke skills! Men der er det jo statistikk! Ok, Rob, du kan ta neste. Ja, da velger jeg én. For jeg er nummer én i dette, akkurat nå. Men da, siden vi er fire her, så kan vi faktisk ta... Hva mener du at du er nummer én i dette akkurat nå? Jeg er bokstavlig at jeg som har vunnet mest. Du vant Iron Boxer, helt ærlig, så er det bare inventory space som blir tatt opp. Jeg beklager, har du vunnet noe annet som er... Og du har ikke det? Åja, oi. Kan dere være venner? Det var jo vi som vant, så slapp å bære de buksene. Det der er det kasino gjør med nok, Dennis. Altså, jeg hadde likt buksene, jeg bare sier det. Jeg bette to gur på bare den buksene. Lauris har en kattunge som er 2 uker gammel. Det er hyggelig. Vi skal ha en til her. Alexander sier du er en av favorittyuterne mine. Er det sant? Må bare ordne. Nå blir det også utrolig hyggelig. To sekunder her, folkens. Vi er ikke så mange igjen, føler jeg, men nå kommer det liksom en del YouTube-gangs. Beklager, det tar litt. Jeg må skaffe meg noe dørt borti her. Ikke se på meg. Å, du bokstav. Å, jeg har ikke. Nå blir det også tallet 4. Jellica, nå skal vi gjette, og så skal Dennis... Ikke null, altså. Vi kan vinne en Netherite-hjelm. Det er egentlig det eneste jeg har lyst på. Eller, vent da, Netherite-skrep, så. Vi tar null. Ok. Digger deg, Tarzana. Alright. Alright, så der. Og så må vi få opp et skilt her. Det er noe vi skal si til Dennis, at det fungerer ikke når det vokser ved siden av cobblestone. Hallo! Jo, der er det Klas. Dennis, du må forstøre den. Ja, hallo Andreas. Hallo. Velkommen til mitt kasino. Tusen takk. 1, 2, 3, 4. Andreas, jeg leder. Jeg vant en av en gang. Du leder? Hvordan er det mulig da? Ja, vi har hatt ett game. Jeg har vunnet det. Oi. Jeg var sent opp i går, altså. Hvor mange er det egentlig, spør RVRZ? Da skal det være minus 1, da, eller? Altså, jeg tror, der står det, spillere i livet er 17, men jeg vet at to av dem er sånne testers. Det er synd og samboeren. Så jeg tror at vi er 15 igjen, men så er det 11 snarere her. Andreas, det koster 2 gull for å være med. Gjetter du riktig tall, og du er den eneste som gjetter riktig, så får du en i premien som er akkurat her. Ja, men ok, men jeg må løpe tilbake og hente gull, da. Ja, du må hente gull. Ok, jeg løper. Vent, wait for me. Men hvis det ikke vokser ved siden av... Du kan låne 2 gull av meg, okay, mot 3 tilbake senere. Nei, det gjør nok det. Vi gjør sånn uansett. Ja, for da kan vi se de. Halla, Ruben! Altså, hvis ikke det her blir fette nice, så skjønner jeg ingenting. Tusen takk for fin comment, Mathias. Dette heter nå bare deres trespill.
Det her er... Trespill. Du vet, det å være så ineffektiv at det tar så lang tid som var det, det er imot husets beste. Det beklager jeg. Vi taper mer om du er raskere. Jeg vet det, men jeg vil også at folk skal ha det gøy, ok? Så ok, der, ok, ok. Passer dagens vi greier nå. Det er veldig nobelt. Det er en nobel kasinoeier. Jellica, nei, vi har nettopp begynt. Jeg liker å fiske mens han venter. Ja, ja. Det kommer til å bli ekstremt action. Tallene dere kan velge mellom, men la være null. Vent om dere kan ta tallene deres først, eller mens vi venter på Andreas. Ok, her. Rob, du kan blant å starte. Du kan velge mellom 0, 1, 2, 3 eller 69. 1. Hvilket tall vil du ha? Jeg velger 1. Alright. Number 1. Mikkel. 3. Ruben. 69. Ok, det går på 69. Hva er det det betyr, Ruben? Jeg hadde vi lo av den, det. Ok. What the fuck? Da får Andreas 0, han har ikke noen valg. Okay. Ja, Andreas! Hodet, ja. Ja. Okay. Er ikke det tall du liker, Andreas? Da er det bare å kaste to gull hit, så jeg kan putte i kjesten her. Det var to, sant? Ja, det var riktig. Kaster to gull fra meg med. Det var ikke Rob Stian, nei. Okay, det er bra. Klarte dere å bruke passe meg inn i vann på båtungsgrunn til slutt? Skjønner dere ikke vil spoile. Gjør det fort. Altså, vi begynte med å tørre moppe etter hvert. Så var det da freisen min først. Let's go. Ok, så jeg har et handicap på 3 sekunder. Så vi begynte å tørre moppe, sånn at vi fikk en bøte. Men vi kjører på den min andre veien. 3 sekunder, det var... Men de blir jo aldri kjører på den min andre veien. Ja, ja, ja. Kom igjen, 2. Ok, igjen 0 da, ok. Kom igjen. Men hva skjer? Men det er jo veldig fall kjærlighet. Du må starte, du må ta litt forskjellig da. Nei, det er gjort. Ellers er det best å ha 3 og 69. Ja, da klarer du det. Kom igjen. Dette er tilfellig, ellers kan bare Dennis velge hvem han vil vinne. Nummer 2. Ikke med bånden min nå, kan jeg gjøre. Jeg kan ta science på andre siden neste gang. Herregud. Så vi klager på kassina her. Ordner jeg content! Vi har betalt! Spenningen er på betalt. Ja, vi har betalt, faktisk. Det er helt rett. 1-0. Ja, jeg gir... Jo, inside. Vi kjører bånden til. Vi tar bånden fra midten. Ja. Nei! Ja! Nei. Ja, det er det. Ja! Nei! Nei! Ta en til på min, da. Det er jo skam. 69 vant, selvsagt. Men hva skjer 69? Det er meg. Jeg fikk ikke den siste bollen min en gang. Yeah! Veldig dårlig. Ok, ok. Da kan en av dere tapere ta ned treet, da, i mellomtida. Åh, den katten her er vill. Den drukner seg selv, da. Hvis du vinner den hjelmen nå... Ikke det hjelm? Jeg vil ha hjelm. Kommer Victor? Jeg vet ikke. Altså, det er folk kommer hvis de vil ha på seg. Så, hvis han orker, så kommer han helt sikkert på. Ja, er det ingenting på 5 da, ikke sant? Ja. Da får vi 5 igjen nå, så re-roller vi. Ok, ok. Er du klar? Ja, er du klar. 1, 2, 3, og... Det fikk 4. Ja! Diamond armor fikk det. Woo! Gratulerer! Yay! Yeah! Takk! Yeah! Hest! Er best. Hest er best som pålegg. Jep. Nei. Nei, ja. Ok. Alright, da er det en ny runde! Yippee! Ja! Yeah. Kan jeg stille et spørsmål, Dennis? Ja. Er det bare det ene spillet her du har? Ja. Og så er det dødslista, da. Ja, men det... Jeg føler den er liksom litt mer fatal. Mener du at det ikke er gøy? Kose meg, ja. Men kan du gi meg samplings her, trenger du? Ja. Neste kapitel. God påske til Lauritz og Gaming Dude og alle andre. Vi kan også bette. Hvilken andre leker vil du ha, Rob? Nei, jeg vet ikke hva som helst, egentlig. Cockfight. Hva som helst? Kan ikke du og en til slåss mot døden da, Dennis, og så better vi på en som vinner? Vi sender Mikkel ut, Ja, men den tar jeg faktisk. Oi, hør han! Mikkel melder fight. Ja, det er klart den fighten. Ein mot Dennis. Mikkel mot hvem da? Mot deg, Dennis? Nei, jeg tenker ikke fem fighten i døden! Wow, det var helt greit på at jeg skulle gjøre det, men... Dennis, han går ut der med. Jeg har ikke lyst til å miste flere venner. Du kan miste deg selv.
Åh, oh, vent, du kallte meg en venn. Yo! Men er det sånn at Spencer er random? Ja. Du spørs hva du mener. Da kan vi lage en enarmet bandit, da. Jeg tror det skal være det. Men da må du ha 9 forskjellige items, og... Ja, det kan vi ha. Jeg kan ha... Mikkel! Dere kan spille på dispenseren. Ah, tusen takk, Mikkel. Ny dirt og en gullbar. Dette har vært litt min uke der. Det har vært litt min uke. Jeg må bare sjekke med Google. Vi må bare teste. Er det mange som har sett kompani, eller? Vil du spille enarmet bandit, da, Rob? Jeg vet ikke hvorfor det er liksom... Det er liksom... Jeg skal lage... Men du kan bare bli med, jeg må lage greier her, 2 sekunder her. Jeg liker at du lager spillet på As We Go. Hvorfor gjorde du ikke det på forhånd, egentlig? Jo... Jeg rakk ikke. Ja. Det er ikke bare, jeg hadde masse rettsaker i chatten min. Det er faen mye jobb. Må se om jeg har en bow her. Her var han nok strong. Det er bare hyggelig. Sånn. Hva slags suspicions du? Har du testet den, eller? Som han lager? Hvem er det som lager? Nei, ja, den ene... Jeg husker ikke, det var drit, altså. Ja, det er det, ja. Okay. De var skuffet, ass. De var lame as fuck. Ok, sånn. Sånn, så var det sånn. Da vil jeg også ha... Hva må du bønke på, da? Ok. Jeg måtte bare fiske litt, ok? Get in. Jeg kan ikke fiske nå, men midt i kassinet. Ja, men de har ikke laget det enda. Hva skjer? Ja, nei, straks snart. Hvor er hølet mitt? Du, Dennis, kan du ta på, rap battle, please? Er ikke det copyright? Hvor er det? Copyright? Er det copyright? Er det copyright? Nei, jeg er ikke ut på han da, det var påvirker meg. Dennis setter på, han spiller av det her, og så tar han annonsinntektene fra alle vi som hører på. Mhm. Åh, oh, lyst til å gjøre det her igjen. Jeg knuser deg igjen denne gang for show. Dritt blir ekte når jeg... Og dansa. Ok, holder. Alright, det var rap battle. Håper det går til med det. Mer! Nei, 100 gull koster det. Hvert det... Jeg har ikke 100 gull. Når tid kommer rap battle 4 da? I 2070. Natta! Ok, nå hold med ordet til deg. Ja, vet du, ja, det skal vi huske på. Klipp it. God natt. Ja, men her, men det var veldig bra. Er det den nye sangen? Ja. Ahem. Hvordan har du fått tak i det totemet, Dennis? Jeg og Rodal var og raida, hva heter det? Raida mansion i går. Åja, du fant i mansion. Ja, vi var i Woodland Mansion i går, faktisk. Nice. Oi, det var en seng jeg startet. Jeg har lyst på sånn totem, jeg og Dennis. Du har lyst på totem, du også? Ja. Jeg har et i overs. Er det hardt å være i de greiene, eller går det greit? Nei, det var hardt. Alright, velkommen til gullbar... Vi skal bare teste den her. Den skal være random. Den skal være random, ok. Hvis jeg gjør sånn nå, så skal du... Og da var det nerd. Alright, så det betyr at... dere kan nå spille på enarmet banditten min. Kanskje jeg skal ta den inn i kasinoen, mens jeg har i kasinoen, da. Ja! Men da, 2 sekunder her. Velkommen til dirt enarmet banditt. Sånn. Og så har vi sånn her. Vi kan også åpne rullett etter hvert, men det er litt vanskelig. Det er mye jobb. Så hvordan den enarmet banditten her fungerer, er at man stiller i kø. Får dere en gullbar, og ikke en dirtblock, så får du da muligheten til å vinne en av de premiene jeg har. Ok. Legger du tilbake dirtblocken hver gang? Ja, jeg legger tilbake en ny dirtblock hver gang, ja. Ok, greit. Da vil jeg være nummer 3. Men det tar på lang tid. Det skal være helt fair and random for alle. Ja, hvem har lyst til å prøve først? Koster en gullbar å prøve? Mikkel, du har allerede vunnet. Nei. Jeg vil ha hjelmen. Er du klar, Mikkel? Er du klar? Ja. Ja. Fuck! Ah, det var en dirt. Beklager. Var det en gullbar? Right, ja. Jeg venter så lenge på neste forsøk. Alright. Er du klar, Rob? Er du klar? Ja. Åh! Adder. Oh. Yay! Ai. Hvor høy sjanse er dette? Det er jo... Jeg vet ikke. 1 til 1000 sikkert. Han er sikkert drivlig. Ja, er det noen som har gitt meg gullbar nå? Ja, det var meg. Ok, Ruben, er du klar? Cover me.
Det er skam. Gamle krekk. Jeg trodde ikke du hadde den som venner. Nei, vet du hva jeg er? Ja! Nei! Hvem er hvilken gul var? Han var tilbake med noe. Åja, broren til han som eier kasinoet vant. Ja. Hei, hei, hei. Veldig ikke misstenkt som det er. Helt tilfellig, helt tilfellig. Er du med? Er du klar? Er du klar? Ja, ja, ja. For å rulle. Det er 4 og 5 er opptatt, og da ruller vi. Og du får... Nummer 1! Yes! Ja! Yeah! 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 Yes! Ja, du fikk meg jævla... Ja, den er jo ræva. Ja, men jeg liker å fiske, så det går helt fint. Ja, men er det egentlig bedre enn ingenting? Ja, for jeg har egentlig ingenting jeg kjenner på fishing rodden min, så... Ah, ok, greit. Ja. Ikke lov å si ned på tissen i chatten min, det er helt, helt uaktuelt. Ok, hvem er nesten her? Ja, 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 ja. Ok, Brun. Alright, er du klar, Brun? Er du klar? Glory. Glory. Var det gøy på kompanielærelsen? Ja, perfekt. Det var dritgøy. Oh. Men det var drithardt også, så det var ting som ikke var så gøy. Hvem er nesten her? Ikke vær, ikke vær. Jeg kan ta en til en, jeg. Nei, vi har køsystemet her, Ruben. Ja, det er Mikkel okay, her. Mikkel, ja, Ruben snakker køen. Ruben snakker køen, og... Adolf. Oh. Blir det å bytte etternavn før jeg prøver neste gang? Alright, Rob, er du klar? Er du klar? Ja. Og... Bam! Hey! Da velger jeg nummer to. Da velger jeg nummer to. Da velger jeg to gulbarer, for det her er jo... Jeg blir blakk av greiene. Velger premie nummer to. Nei, du kan ikke velge. Vi må rolle. Har du gitt tilbake gullbarn? Ja, det må også gi tilbake gullbarn, bare. Og Rob, du får premie nummer... Sju. Er du klar for det, Rob? Ja, jeg trodde du trakk. Jeg har trukket. Ja, hva er det da? Seks. Det er to da, han venter. Gjett en gang hva du fikk. Nummer to! Ja, du fikk nummer to, gratulerer! Nei, er du seg? Ja, du fikk nummer to. Fikk nummer Suckers! Gratulerer! Hey. Bare for å samme etterhavn som eieren. Robin var her, Hoffset. Ta den på da, ta den på da, mann! Ta den på da! Ta den på! Oi, oi, oi! Den er bra! Damn! Au! Oi! Er det flere som vil spille? Presten er dårlig taper! Ja. Er det noe alle går? Rymen vil spille mer, alright! Ja. Jeg heter Rymen. Fra nå er det valgfritt, så det er ganske mye bra gear her på Nellis. Fra nå er det valgfritt, hva er det bra? Gull! Du vil ha gul, ja, ok, den er grei. Og... Fuck! Er det flere som vil spille? Er det flere som vil spille? Jeg vil prøve. Jeg vil hete... Brun Vareide, vi har lyst til å prøve. Sånn. Ok. Brun Vareide vil prøve. Broder Vareide. Broder Brun Vareide. Let's go! Da var det den. Okay. Da vil jeg igjen. Ja, men, okay. Lykke til, Ruben. Og du får... Faen, jeg fikk... Ja, var det to nå? Nei, fremdeles igjen. Det er en hele veien. Nå begynner jeg å tjene penger her, så det er greit. Alright, Rom, er du klar? Og boom! Nei. Der ja, ok. Ja, ja, da. Da så. Jeg kan se inni her at det er bullshit. Åja, ok. Vi har et sikre system her. Ok, Ruben. Og boom! Åh, en gang til. Nei, nei, jeg heter deg. Ruben har blitt spillavhengig. Bare en til, bare en til. Ja! Ja, deg! Ja, okay. Selvfølgelig er han spillavhengig, for det er jo ring. La meg på. Han tok ned right, ja. Rymme tok ned right der, ja. Ja, hvis det er sånn det funker, jeg vil ha de neste 8. Jeg skal bare gi tilbake den ene. Ja, right. Jeg vil ha de neste 8. Hva sa du? Hvem er det neste, Mikkel? Jeg hadde 8 gull, jeg vil ha 8 på rad. Sol sier, hva har skjedd? Du har 8 på rad, jeg tar en av ringen her, da. Jeg vant seriøst den. Jeg har 7 gull tilbake, da. Nei, det er betalt, det er betalt. Er du klar? Du får siden du betaler 7 gull, så får du 3 spins. Ja, ok, jeg er ok med det. På rappen, okay, kom igjen. Og boom! Okay. Nei! Oi. Boom! Nei! Boom! Oh. Det er rigged! En bonus spin! Ja! Alright, da kan du velge hva du vil ha. Gi meg svære, da. Ok, jeg vil. Nå vil jeg. Ok, nei, greit. Nå er ganske mye igjen her. Nå vil jeg. Ja, gi meg gull. Neste som får noe, får alt som er igjen. Ja! Ok. Nei. Alt som er igjen. Ja! Yeah! Gratulerer, Andreas. Ja, tusen takk, Dennis. Tusen takk. Bra jobba. Takk. Hva er det de her til å drive med? Hey, ikke. Det er bare noen som har... Jeg bare viser hjelmen min. Veldig lyst til å vise hjelmen sin. Ah.
Jeg vil bare avsløre, gutter, at neste offisielle åpning, eller neste gang det er kasino, så vil disse to, eller faktisk disse tre itemsa være tilgjengelige. Oh! Elytra! Oh! Og Nerdride Leggings. Oi, oi, oi. Å, Totem of Undying, oh my god! Oh my god! Dessverre ikke Totem. Det tror jeg Ruben har lyst på. Mm. Men, og blant annet kan du også vinne Dirt, som jeg har gjort her. Yo! Faen, noen jeg har lyst på. Du har ikke Joneborgs helhet. Nei, det her var veldig bra spill. Ja, det var faktisk veldig bra. Det var jævlig shit hennes. Neste runde på kasino, så vil det bli enda bedre spill, jeg lover. Oi, oi, ja. Nå skal vi åpne mye mer nice greier. Så jeg bare sier fra hvis du har lyst til å bette på dødstist, Andreas. Har du lyst til å gjøre det du også? Til å bette på. Hvem og du... Og cash out. Da har vi nettopp vunnet en Netherite-hjelm. Eneste jeg skulle gjerne liksom hatt for, altså, protection... Ja, den er vel bedre den her foreløpig på grunn av protection 4? I guess. Jeg skulle ønske jeg kunne legge dem sammen, men det går ikke, tror jeg. Det er for mye å be om. Ja, altså, jeg må... Jeg må egentlig finne meg... Hei, du er glad i meg, ikke sant? Det kommer an på. La oss snakke business her, ok? Ja. Du vet Sindre, ikke sant? Min gode samboer og venn. Ja. Han døde, og så hadde han full Netherite, og så fikk Dennis Netherite hans, og ja, det er hans hjelm du vant. Hva kan jeg kjøpe den fra deg for? Nei, du kan kjøpe den med en annen Netherite-hjelm, med Mending plutselig til. Ok. Hvis den har affeksjonsverdi for deg, tenker jeg. Den har, ja, den har det. Da kan jeg kan fikse det. En Netherite hjelm med Mending. Men den her heter jo egentlig bare Netherite Helmet. Ja, den gjør det, men jeg tror den er sinneret sitt. Jeg tror den skal være sinneret sitt, i hvert fall. Jeg har satt igjen søppel i... Wow, herverk. Rett og slett. Du, jeg beklager, Dennis. Det var jo selvfølgelig ikke meningen. Driver du å prøve å telle hjelmen min? Nei. Jeg kan fjerne den knappen til der også. Ja. Har du lyst til å bette mer på dødslista? Nei. Kom, Ruben. Ja, litt list, har du. Litt. Ja! Ja! Hvorfor er det sånn på dødslist, egentlig? Jeg fikk et sverd, så du kan få sverd. Jeg har lyst til en penge, mann. Takk. Men det var skikkelig fint bygg, da. Jeg tror du trenger den her mer enn det, faktisk. Hallo. Hallo. Halla, Simblog. En creeper sprenger deg, og du overleder med takk. Det er min skyld for at du lever. Det er din skyld at jeg overlever. Takk for å være sånn, Mikkel. Okay. Er det min katt? Hva er planen til folk i dag, da? Hvor er den katten din her? Hæ? Har folk planer i dag? Ah. Jeg har akkurat gjort plan nummer én, nå i hvert fall. Så nå er jeg åpen for eventyr. Jeg har fått tall. Skal fange noen rare dyr som bor inni en ball. Jeg har fått noen katter, så jeg er veldig fred. Fange noen rare... Ok, da skal vi... Jeg har litt lyst til å dra til Nether. For jeg har litt, altså jeg har, la meg vise dere, her, nå var det her, her er det. Ok, så jeg har Packed Ice, jeg har Blue Ice, jeg har Silk Touch på den der, men den ble nesten brukt opp. Den er efficiency, men den ble brukt opp med en gang, ass, herre. Så egentlig så burde jeg ha laget ny, bare for å se hva jeg får. Ja, ok. Så... Go end busting. Jeg mener at jeg skal gå til end for å prøve å få elytra. Jeg kan gjøre det da, men det er litt farlig. Hva er det jeg må ha da, hvis jeg skal til end? Det er jo ikke bare egentlig, vet du, hvis jeg skal, dit er det jeg skal, for jeg har skrevet opp, skal vi se her.
Og det er litt skummelt, for jeg har ikke på meg gull. Jeg har ikke på meg gull. Ja, jeg har vannbøtta her. Sånn. Du trenger... Oblox. Ja. Jeg vet ikke, ass. Jeg... Kanskje jeg burde dra til End. Jeg er giret på å få Elytra. Men jeg kan ikke dra alene, da. Det hadde vært nice å få med Nedreprinsen eventuelt på det, men han er jo ikke her. Jeg bare gjør sånn her. Nei, altså, jeg vet ikke, ass. Må jeg ha noe sånn her slowfall-greie, at jeg ikke blir skutt, eller jeg vet ikke, fadere? Da må jeg ha mer gull. Da burde jeg jo ha mer gull. Sånn. Det diamantsverdet trenger jeg jo egentlig ikke. Du får invitere Dennis. Altså, jeg kan jo høre med broderen, eventuelt. Ok, la oss... 5 epler. Vet du hva? Jeg tar med litt sånn her. Og så tar jeg med en hoe, og så tar vi stedet og planter litt trær, fordi jeg trenger... jeg trenger nemlig litt epler, ass. Sånn. Har vi noe annet? Nei. Sånn, og så har jeg liksom den hoen der. Ok, la oss... Der var det eple allerede. Faen, jeg er drittvær her, ass. Kanskje Andreas vil? Ok, vet du hva? Vi tar og... Nå skal jeg bare samle litt epler, sånn at vi får... sånn at vi får litt med gullepler. Faen, det er ikke bare, ass, fordi... Der! Nei. Du dropper så sjeldent, da du. Halla, Noah. Du burde ha slow falling, ja. Den, altså, potion of slow falling. Men det får jeg ikke, fordi da må vi ha Phantom Membrane. Og Phantoms er skrudd av, det er litt dritt. Fader, ass. Det er faktisk litt dritt.
Halla, Sienna. Halla, Kaspibara. Halla, Marte. Hvordan går streaminga på Twitch? Oh my god. Nice. 3, 8. Jeg tenker at jeg må i hvert fall ha... Jeg må ha litt. Kaspibara, si svar da. Jeg sa jo hei, jo. Jeg sa hei. Dra til Nether, bygg det kuleste slottet, bli mektig. Jeg liker liksom den der onde, den onde hensikten i det, men... Jeg har egentlig mest lyst til å dra til End for å skaffe meg Elytra, ass. Kan ikke jeg gjøre sånn? Binest. Den tar vi vare på. Så den spåna faktisk av seg selv. Ikke bli så sur, sier Kaspi. Nei, du har rett. Du har rett. Skal vi se her. Nei, skal vi bare si oss ferdig? Jeg vet ikke hvor mye... Jeg bare legger den sånn. Legger den sånn. Ok, la oss se hva vi får til da. Julia, halla. Aslak, halla. Velkommen til stream. Ok, vi har Mikkel Sondre på. Nice. Chat, vi er snart ferdig nå med det her. Leser den den. Nå har vi 10 i hvert fall. Og det er jo nok til noe. Så kan jeg legge frem meg Netherite-hjelmen, for jeg får ikke brukt den nå. Bli mektig. Putt pannene til Dennis i et fengsel laget av crafting tables. Vet du hva? Det har jeg egentlig sykt lyst til. Jeg vet ikke, altså. Tør vi å dra til End? Chat, yay or nay? Dra til End, prøv å skaffe Elytra, yay or nay? Da burde jeg kanskje ha mer... Ja, vi kan farme der også. Ja, gjemmer seg så for deg. Ja, han vant noen veldig bra greier, jeg husker ikke. Men det er leker seg åpen nå, da. Vi har dødslista her. Hei! Dødslista? Ja, se her. Hvis gjett hvem du tror på, gjett du riktig, får du hele poolen. Jeg orker ikke med gambling. Det er det som er i poolen, da, kjenner jeg. Ja, yay. Lever Victor. Victor lever, men han er ikke på. Vi kan høre med broderen, da. Er han her? Oi, her har det blitt fint. Jeg føler meg veldig usikker på om den grillen her liksom er... Tonje, det er vel mal. Olirip. Det har blitt fint her. Skikkelig bra kirkegård. Brun. Daven. Her har det blitt fint, da. Dra til End, finn Elytra, så bygger det fengsel. Ok, vi må bare prøve å finne de andre, da.
Jeg må finne noen som har lyst til å joine meg på et eventyr. Er det noe jeg må ha med seg? Det er det jeg lurer litt på. For noe. Du, Andreas, ja? Kan jeg få to ord? To ord? Ok. Er det kjeft eller ros? Nei, egentlig, det er et tilbud. Ok, hva er tilbudet? Har du Elytra? Og du tror jeg Elytra. Ser du på hvem du ser på? Jeg har heller ikke Elytra. Nei, det var et ledende spørsmål. Ja, jeg er supernoob. Ja, hva er kult med det egentlig? Du vil vel ha Elytra? Nei, men hva er det for noe? Er det sånn... Skal vi? Liksom, eller? Skal vi? Altså, jeg trenger bare å dra med noen til det enn, skaffe Elytra, og så dra hjem igjen. Ja, vet ikke, jeg er med på det. Hvis du er med meg og Mikkel til Nether først. Nether? Ja. Ja, hva skjer der da? Mikkel skulle... Jeg vet ikke, Mikkel ville ha med noe her, for han skulle hente noe, eller han skulle... Vet ikke. Ah. Hvis du er med der, så er jeg med til the end. Da kan være din backup boy. Ok, la meg tenke på det. La meg tenke på det. Ok, du får 5 minutter. Ja, 5 minutter. Jeg skal bare hente med piler. Ja, gjør det. Løp. Jeg som har skrevet navnet mitt på liste, eller? Det må jeg si. Alle vet hvor feig jeg er, og jeg har aldri vært utenfor huset mitt. Let alone Nether og the end. Isak lever ikke. Han er ganske dev, ass. Skammesjon. Jeg bare tar med masse piler her, fordi vi trenger det. Det er egentlig... Jeg trodde jeg tok med meg kull. Nei. Har jeg liksom ikke lagt til noe sted? Fader, ass. Jo, der! Ok, det kan vi egentlig bare fikse med en gang. Item frame. Og så tar vi... En stack med oak log, en stack med coal, ingen sticks. Jeg kan faktisk lage litt allerede. Sånn, det er egentlig bare sånn at vi skal kunne hente oss inn. Finne veien hjem. Det er det som er greia her nå. Ja, ok. Feather falling på bootsa, ja. Jeg vet det, det er bare at jeg har ikke fått det nå, ass. Strider, fader. Har du noen gang spilt Minecraft ordentlig, Sondre? Spilte ordentlig, du mener at jeg ikke? Nei, men jeg visste ikke hva vi skulle gjøre. Er du Rob? Ja. Rob, der er du. Ja. Er du med til Nether? Jeg er med til Nether, og da er dere med til End, for jeg trenger å finne Elytra. Ja, men jeg må fikse pickaxe min, for jeg skal Netherite farlig med. Og du skal hente Netherite, er det det du skal? Ja. Så vi drar den. Nei, jeg har ikke lyst til å grinde. Du kan bli meg for å grinde Netherite, sånn at jeg kan kjøpe hjelmen fra deg. Det er jo en vinn-vinn. Har dere sett broderen? Jeg er med det igjen. Jeg dropper Mikkel. Jeg dropper Mikkel. Ja, det er fair. Det er bedre konto til at jeg enn... Ja, jeg dropper deg. Goodbye. Fjort. Fuck. Jeg bet da... Kom, Andreas. Vi skal på eventyr. Men Rob. Har du supper? Til donasjon. Har ikke du suppe? Nei, altså jeg er tom. Har du ikke noe liv å generere? Nei, jeg har pumpkin pie til mat. Ok, kom. Ok, og da er jeg klar. Andreas er jo fattig, chat. Ja, jeg har så masse diamant nå at jeg har fått til prisen. Ok, greit, jeg kan stille med mat siden du hjelper meg å finne Elytra. Vi skal prøve å finne deg også, selvfølgelig. Ja. Men siden jeg funder reisen, så... Ikke, Rob, jeg backer deg. Jeg er på moralsk støtte. Vent her nå.
La jeg det her? Nei, jeg la det her. Jo, jeg har noe svar. Følg meg. Hvor mange supper er det du vil ha? Hvor mange vil du... Altså, det er opp til deg. Motivasjonen er høyere hvis... ja, antallet. Men jeg gir meg uansett. Ok, nå... Det er et ganske farlig oppdrag. Ja, det tror jeg, ja. Du, jeg har aldri vært i The End noensinne, faktisk. Sånn. Og så må du lage bollene selv, da. Ja, jeg har masse boller. Ok, ett sekund i tilbake. Nei, vi skal jo til, broder, så vi bare går her, vi. Ok. Men jeg må jo ha suppeskåler. De har jo jeg hjemme. Alt jeg vil ha var netherite shit. Jeg må få med netherite ting uten å dra til nether, så... Netherite scraps, det er det som er prisen nå for tagninget. Ja, ikke sant. Hva skjer? Fader, du har dragas. Du bare hukka det. Oi, oi, oi. Rett i øynene, faktisk. Oi, oi, oi. Rob, jeg må vise deg noe, Rob. Vi har upgradet Deadpoolen her. Du klagde på Oddsen på ekte, ser du nå. Nå er Gjetter riktig for i poolen. Huset av 10%? huset må jo tjene litt, da. Ja, ja, ellers er det ikke gambling. Ja, ikke sant. House always wins. The house always wins. Så det betyr, og igjen, hvis det, jo mer gull du tar, jo mer prosent av poolen er det hvis det deles på flere, ikke sant? Ja, det skjønner jeg. Det jeg ser nå da, er at du endrer jo reglene sånn underveis. Det er interessant. Hva er feil med det? Har du aldri vært på kasino, eller? Har du ikke vært på kasino før? Make it up as you go! Ja, men da, ja. Greit. Jeg har ikke noe gull. Det er bare å slenge på mer gull, hvis du ønsker det. Men vet du hva? Jeg følg med nå, folkens. Ser dere her? Jeg har her. Men Dennis? Det er ikke gøy. 64 gull, som jeg legger i kista nå. De Dennis? Setter jeg på Rob. Oh, jeg gjorde det akkurat nå. Da blir det 74. Men Dennis? No cap! Ja? Hvis vi vinner, så tar vi hele poolen. Men hvorfor skal jeg legge inn mer gull da? Burde jeg ikke bare bette én gull? Ja, men hvis du better 1 gull, og jeg better 9, ikke sant? Så får du 9 ganger, da. Og jeg får, ikke sant? Ja, hvis man better på samme, da. Nå har jeg better 64 på deg, Rob. Det er ikke kønn i gang. Hva får jeg for å baite Rob ut i døden? Damn! Nei, du, hvis du better på det, så tjener du på det, da. Så, jeg kunne gå 3 på andre, altså, egentlig. 65, da. Ja, da får du ca. 50% av polen. Nei, du kan ikke drepe de du har better på. Nei, jeg skal ikke drepe deg. Det er ikke lov å drepe deg du har better på. Jeg gir faen i hvordan folk dever. Det er ikke lov å drepe. Jeg er Robinson server, ikke min. Hæ? Folk spør om det er lov å drepe, plutselig. Det er ikke noe regler på dreping, men det er jo... Altså, jeg vil jo si at vi har jo... Så er det jo min store interesse at han dør next. Får jeg en shitload med gull, ser jeg. Ja, altså, det er jo justis, indre justis i landsbyen. Det vet alle. Men hvis det hadde skjedd en ulykke, en forferdelig, forferdelig ulykke... Ja. Jeg så hva Preben holdt på med, for eksempel. Ja, jeg skulle til å si det, vi hadde aldri sett. Den var litt, shady. Ja, det var det. Han hevde jo at det var en ulykke, men... Jeg synes den var litt over kanten. Bullshit! Det var mord. Det var naboen som ropte. Ja, mord. Det var mord, mann! Jeg så det! Hvor er sheriffen? Jeg har ikke noe sheriff, dessverre. Nei, men jeg skal egentlig til End, for jeg har lyst på en Elytra. Du skal til End, ja. Kan jeg adde mer på Rob, da, kanskje? Putt 40 på Rob. Putter du 40 på Rob? Hvor mye gull er en dia? Hvor ille kan det være? Jeg trenger bare gull, så jeg tar kun gull. Jeg legger en 2 til på Rob. Ok, ønsk meg lykke til. Ok, vi gjør det. Bye, boys! Lykke til! Jeg skal ta manndomstesten. Nå skal jeg ta manndomstesten. Kom igjen, Andrea. Har du lagd drikke? Ja, jeg har lagd masse mat, og jeg er klar. Veldig bra. Heier på dere. Tusen takk. Manndomstesten skal bestås. Dere kan bli med da, hvis dere vil. Nei. De går jo jern. Tror du virkelig de vil være med? Nei. Nei. Ok, Rob, by the way. Ja. Jeg har aldri vært in the end, just so you know. Men jeg er pro-gamer som jeg fikser. Ja, det er veldig enkelt. Veldig enkelt å være i den. Veldig enkelt. Så enkelt at Isak døde. Jo, men det, du så hvordan han døde. Ja, jeg så det. Det var håpløst. Skal vi se her. Ja. Ok. Jeg
tror den er her. Ok, for du skal hente... Ok, hva er det du skal hente? Electrolyte? Nei. Nei, Elytra. Elytra. Der nede her, eller? Ok, vel et. Nå har jeg vel et. Nei, det kanskje ikke er det. Husker du veien til der dragen var? Nei, jeg fulgte aldri med på... Ja. Jeg var på trening mens jeg kjøtte, så jeg hadde bare et bakgrunnsstøy. Hva trente du? Sverker? Ja, ja. Ja, ja. Hadde på sats, hadde i bakgrunnen, og god stemning. Så døde folk jo, så jeg bare lo litt, og da, herregud. Har oppløst. Jeg husker seriøst ikke hvor veien er. Ja, men jeg er ikke inne hos Klokkesmann, eller, eller er jeg helt ute å kjøre? Ja. Er du sikker på det her? Nei. Ikke kjelleren til... Her er det. Ah, broder! Ja? Vi skal til End! Gleder du deg? Jeg hadde faktisk planer om det selv. Ja, for vi må jo ha Elytra. Perfekt. Du skal til End? Jeg tenkte Nether, ja. Ja, jeg kan bli med på... Kom igjen, vi drar til End. Vi drar til End. Bli med. Ja. Det blir Content Brune. Dere har meg. Stjernespilleren. Faen, jeg skulle bette på... Ta en piruett, igjen, Andreas. Sånn. Ja, jeg er med, ja. Ja. Du kan ikke bette om meg. Hallo, jeg overlever jo. Jeg kommer til å overleve til sist, så ja. Men du trenger litt mat, Andreas. Nei, jeg ser ikke at jeg har tilbudt deg noen ting. Jeg lager masse mat. Jeg ga han 12 super. Ja, ok. Dere tar så godt mat med meg. Det ser jeg spis på. Husk, eller du må gå, du må vise veien, broder, for jeg vet ikke. Jeg må bare se om jeg har noe mer piler. Dette her kan bli plettet din veis. Hvor mye piler er det du har, da? Nei. Jeg har 40. Ja, ta en stekker, da. Jeg har 100 piler i tilfellet. Takk. Nice, da kan jeg bare lute deg når du dør. Ja, altså. Jeg kommer ikke dø, bro. Det er du som dør før meg. Ja, nå jinxer jeg deg fælt her, altså. Men, det kommer til å gå bra. Vi har jo guden til broder Brun her med oss. Vi har broderen selv. Broder fader, så... Broderfader. Nei, rettelse. Fader Brun. Det er hos Peter. Her er vi. Den her, Andreas. Hvor skal du? Åja, whoops. Jeg måtte bare hente Andreas. Ja. Aha. Nå er det det å finne veien, da. Julie, hei, jeg var i Oslo, og så møtte jeg Chris, som du jobbet med. Gjorde du det? Gøy. Chris bor i Oslo, han, så. Ja. Hvor er... Ok. Det er det her. Ja, det er jo... Men hvor var veien? Vi fikk jo opplæring i det her forrige gang. Ja, du gjorde det. Det er her. Andreas? Ja? Følg stemmen. Følg inn med stemmen. Du hørtes veldig selvsikker ut når du sa... Det er her? Ja. Kjæreks. Se ned her. Ser du? Det visste jeg. Og så er det her. Nei, det er... Nei. Var det ikke her? For da har vi ødelagt. Ja, jeg mente at det var her, men... Nei, det er ikke noe... Fader. Ja. Hvordan skal vi finne veien rundt i End, hvis vi ikke klarer å finne veien inn dit en gang? Ok. Og jeg spørsmål. Ja. Ja. Hvor ofte må man spise suppa? Andreas? Hvis jeg har mistet et hjerte eller mer, så tar jeg. Okay. Fordi den dagen du overlever med et halvt liv, eller... Jeg ville egentlig hatt det fullt hele tiden, altså. Ja, jeg kjører alltid fullt, jeg. Ok, nå... Er det her? Nei. Shit, nå mister jeg. Aner. Hallo? Hallo? Ja, det er ingen som vet hvor vi er.
Jeg mente vi, gikk vi ikke til venstre? Når vi kom ut herfra. Nei, vi gikk over her. Vi gikk over her, tror jeg. Eller der. En av veien. Åh, oh, shit! Åh! Fy fader, jeg skvatt, ass. Åh, oh, det du skvatt! Han var jo rett rundt i trynet mitt, ja, fader. Ja, ja. Hvis han hadde død, Brunnen, er Rob. Åh, nei. Nei, men jeg dør ikke av det der. Dør ikke av en liten eksplosjon. Nei, altså, jeg vet da, fader, vi er jo helt lost. Det må jo være opp. Jo, men var det ikke her et eller annet, at vi gikk over her? Det var noe med den der... Og så er det til høyre, kanskje? Ja, her! Her, boys! Boys! Ok, sweet. Boys, her, her. Ok, ok. Og så er det inn døra her. Ja, stemmer. Nå! Ok. Over her. Oi, oi, oi. Og så er det opp her til høyre her. Det er så dårlig det, Arik, men er du forever? Nei, det her er bra. Alle er glad. Vi altså, ler. De må jo inn igjen før eller siden. Ja da. Kanskje folk kan med pingla hvis ikke... Ok. Ok. Ja, det er vel bare å håpe da. Oi, det, lykke til. Oh my god, ok. Boys. Åh. Ok, vi er her, ja. Vent da, vi må jo ha Ender Pearl, må vi ikke det? Ok, vi setter opp en sånn greie så vi kan drepe de endermensene som er her, da. Ok. De har det her, tror jeg. Eller? Jeg har looting, så det skal gå greit. Fordi for at vi skal komme oss til the end, så må vi jo kaste inn i den der ene greia der borte. Ja, ok. Jeg har aldri gjort det før, ja. Ok, så jeg tror at hvis vi bare gjør sånn her... Åja, oh, du tenker stolen her og bare slår de? Ja. Fordi de kommer ikke under her. Ah, sånn. Okay. Så er vi her, så er vi trygge. Men jeg slår de, for jeg har looting, ok? Ok. Ja. Ok, jeg bare prøver å se på igjen. Ta øyen. Han klikker, vet du. Se, det funker, da. Oh yes, fikk tre. Nice. Det funket bra, boys. Hvor mange ja. Ender Pearls trenger du? Jeg tror vi burde ha noen, bare sånn at vi vet at vi klarer oss. Ja. Du har ikke tilfeldigvis skrevet et testament, Andreas? Nei, men jeg trenger ikke gjøre det heller, for jeg dør ikke, så don't worry. Ok. Jeg bare tilfeldig at jeg spurte. Har du skrevet? Nei. Hvem som får tingene hvis han døde? Er det Rob? Hæ? Jeg spør Brun, hvem som får tingene hans hvis han døde? Det er vel... Dere kan bare svømme inn i den vann. Åja, greit. Men da har vi. Det er greit å ha Ender Pearl sånn med tanke på at da kan vi kaste og redde oss selv og alt det der. MLG-et, vet du. Vi gjør sånn her. Oi, oi, oi. Kom igjen da. Nice, ok. Hvor mange perler vil dere ha? Altså... En tredjedel. Jeg er ikke kresen. Det er det føler for. Ok. Fuck it, vi er trygge, slapp av. Alle to som går.
Ok, da. Okay. Da har vi cirka en tredje hver. Nice. Ja, jeg tenker at vi bare går, da. Ja. Men vi burde... den her kan vi la stå, men vi burde egentlig ha noe å bygge med. Jaha, burde vi ikke sove i en seng før vi stikker? Ja, har du med seng, Andreas? Nei. Nei. Nei, men da driter vi det. Litt dårlig preppa sikkert, men ja. Jeg tror det er... Ja, for jeg har jo... Jeg må tilbake og bare sove i senga. Nei, du... Kom igjen. Hæ? Hæ? Hvorfor skal man sove her egentlig? Hva er pointen med det? Broder, hva skjedde? Nei, gikk ut. Jeg har jo et problem, og det er at jeg har jo sovet på senga. Nå er jeg støkk her for alltid. Kødder du? Hæ? Oi. Nei. Hva mener du? Det er ikke støkk her. Jeg bygger en gul kirke. Hæ? Jo, se her nå! Yay! Yay! Hæ? Nei! Bruin, du får alltid fanget i tidsrommet. Jo, men hvorfor? Er det fordi når du hopper der, så skal du egentlig komme der du er på seng? Ja, men jeg har jo på meg senga, for det er det jeg tar med rundt for å sove. Men hvorfor, ja. Åh, fuck, det tror jeg... Ok. Det der var jævlig dumt, har skjedd. Hva er det? Men... ja, da bor Brun der, da. Brun er støkk, liksom. Herregud. Er det liksom ingen måte å komme seg tilbake på? Fader, altså, når vi endelig fant veien. Så er det her. Husker vi veien? Gikk vi til venstre, eller gikk vi rett? Jeg tror vi gikk. Vi gikk her. Oh my god, jeg finner jo aldri veien, chat. Altså, hvordan fikk dere til å lage en server med Ultra Hardcore? Ja, det Håvard sa. Det er bare vanlig. Du setter på Hardcore, og så skrur du av Natural Regen. Men jeg skjønner ikke det her. Her, ja. Ok. Så opp her. Nei. What? Hvor er det jeg skulle... Hvor er det jeg... what a pleb. Ja, vi må tilbake da. Er det her? Nå... Her er det. Nice. Da er vi good. Der. Altså, den retningssansen min, chat, den er dødelig, ass. Det kommer til å drepe meg en dag. Boys!
boys? Har de gått? Nå der! Hallo! Den gode nyheten er at jeg er ikke noob og støkk. Ikke støkk. Nei, men tok du ikke munnen? Du må jo ta med deg senga di, tilfelle noen skal sove. Ja, det var jo det jeg gjorde. Bra. Hvem er det, hvem er det som har sett på det? Ikke jeg. Det er ikke meg. Ja, men han går jo til den som så på. Det var jo Brun. Nei. Jo, Brun. Brun, her går jo angrep med deg. Ok, men da, vi går videre da. Okay. Brun, ja. Si for deg hvis du finner et sted du har lyst til å bo da. Jeg tenkte jeg skulle bygge en kirke her da, så kan dere komme, så blir det ikke så langt for dere å komme. Jeg visste ikke at det var en greie. Jo, det ble jo et problem når vi tok dragen, fordi alle savet jo i senga mi, og så fjernet jeg den etterpå. Hva, altså folk er støkk her? Ja, folk var støkk her da. Åh, fy faen, jeg må gå på sikt her. Ok, sånn da. Og der da. Ah. Se ned. Ok, hva tenker vi? Jeg mener jo at vi bare burde gå en retning. Vi må bare satse. For folk har jo vært der før. Ja. Hva tenker vi? Vest, eller? Ja. Ja, jeg er helt enig. Elementært valg. Men så tenker jeg litt sånn, kanskje ikke vest. Det er jo også elementært valg. Ja, de har bygget her, vi kan jo bare fortsette da. Bare ikke se på noen, ok? Ok, speed bridge. Åh, dette her. Slapp av, Andreas, det går fint. Jeg kommer. Ok, jeg klarte. Ok, det er greit å ha, bare ha enderpearl klart, sånn at du kan kaste og redde deg selv. Ok. Ok, så da går vi bare øst, da. Den hosten skremte meg, ass. Sorry. Dette er dritskummelt, fordi... Det er ikke sant dere to bor sammen, stemmer ikke det? Hæ? Hæ? Bor ikke dere to sammen, eller? In-game eller IRL? IRL. Nei. Nei, vel, jeg gjorde ikke det. Eller er jeg helt lost? Jeg føler jeg ser dere hele tiden i samme hus, jeg vet ikke. Nei, da, er det noe, men... Vi er naboer, holdt jeg på å si nesten. Ja, ok. Ok, da har jeg bare mistet. Upsi. Ja, fordi du har bare lurt på hvordan, hva som skal til for å kunne bo med oss. Ja, du vet, jeg må flytte. Nei, du da. Ok, hva enn du gjør, ikke se til venstre mens du løper, ok? Eller til høyre. Det er første gang jeg er der, sånn... Forever, liksom. Oi, det er jæsla mørkt hvis man skruer av den skjederen, for å si det sånn. Halla, Senna! Hvordan går det? Alle som vil ha mer bygger du død, skriv smiley. Chatten min sier at dette kommer ikke gå bra. Jeg bare... Slapp av. Selvfølgelig går det bra, Andreas. Ja. Du er trygg med oss. Men med deg selv, derimot. det kan være en diskusjon en annen dag. Skulle vi bygde oss over her? For her ser det ikke ut som det har vært noen, eller? Ja, det er kanskje ikke så dumt. De kan ha kastet perle. Eller er det sånn man... Eller kan de gå rundt? Skal vi prøve? Jeg tror det, altså. Ok, men da bare så jeg husker, på 1238 så bytter vi fra øst til sør, bare sånn vi husker det. 1238, 867, da kan vi gå tilbake.
Skal vi begynne å... Bare jeg begynner å bridge seg, så tar dere og... Slapper deg, vent. Ja, altså, dere kan jo grave, da, så vi får nok. Ja. Det er dritskummelt, ass. Seriøst, skulle du bare... Nei, nå... Jo, hvis du ikke har den igjen før nå, da... Det er ikke en å se på litt takk. Bra jobba, Rob. Man blir jo litt sånn svett. Flink bakker. Takk. Ja, man blir det. Halla, Emil! Å, Fexi, kan du dø? Jeg har jo ikke lyst til å dø. Ok. Er det bare som om man må satse hva hvor dragen er, som, eller hva... Hva mener du drage? Jeg får høre nei. Hva du mener, hva du... Nei, vi skal ikke til drage nå, sant? Nei, hva vi skal nå? Nei. Nei, hvor er det vi skal nå, Andreas? Fortell oss. Nei, men er det jent? Du som er like god som meg, du som er like dårlig som meg. Ja, jeg er like dårlig. Hva skal vi nå? Det, jeg er like dårlig, jeg sa ikke bedre om deg. Nei, vi er like dårlige. Hvor skal vi nå? Ja, vi er i det jent. Ja, hva skal vi her? Jeg finner electrolytes, ting tank. Electrolytes. Ikke det vi skal ha? Ja. Ja, og hva skal vi bruke elektrolyttene til? Det vet jeg ikke, jeg har ikke kommet så langt. Ok, da løper vi. Hvem skal bruke dette? Slutt å krangle, og så tar vi og går. Hvem skal bruke dette? Elytra? Ja. Da kan man fly. Åja! Lage sånne raketter, nei. Ja, det er riktig. Se det, Brun, ikke helt håpløs. Nei, nå imponerer du. Nei, ja. Ok, da gikk pulsen litt mer ned, for at da slipper jeg tenke på dragen. Men var det sant? Skal vi kanskje ta dragen også? Ah, da er vi forhold meg uansett. 46 måneder med månedshype. Mikkel, bro, alt har vært med hele så lenge. Clip it, clip it. God påske, boys. Mai vil ha musemate. Vet du hva? Jeg skal ha event snart. Da kan man sikkert vinne musematte og t-shirt og sånn. Skal vi se. Ja. Å, det her er dritskummelt. Man sitter jo med angst hele tiden, egentlig, chat. Dennis er pro, Dennis er ganske pro. Nei, nå har vi jo fått portalen fordi vi drepte dragen. Ja. Oh, ja, til å komme hit. Ja. Og her så skal vi finne sånne hus. Mus. Ja, ikke sant? Siden av. Det er de skipene vi må finne. Her er det et hus. Det, vi kan jo se, men det er dritskummelt å gå inn i det. Der ser du... Ja. Hvis det er et skip ved siden av det, så kan vi finne Rytra. Ja. Og vi har, da er det sånn at vi går ikke hjem, før alle har fått en elytra her. Ok. Ja, det her, jeg er litt sånn, jeg synes det er litt skummelt. What the hell? Da var det ikke noe skjult da. Oi. Er det liv på de her? Nei. Ja, hjelp! Oi, ikke bli skutt av de her, da flyr dere. Ja. Nei. Oi. Please. Jeg blir dyttet ut! Hva skal jeg gjøre da? Tar du skade opp, ja? Jeg tar ikke mye skade, men hvis jeg flyr opp, så dør jeg jo når jeg lander. Ja. Du tar litt damage som treffer, og så begynner du å fly. Ok. Men er det liksom håpløst å gå inn her? Ja, det er ikke noe vits å gå inn her, egentlig.
Er det ikke? Nei, ok, da driter vi det. Vi kan jo få shulker-greier da, så vi kan få shulker-boks. Nei. Pass. Den følger litt meg. Hvor? Hvor skyter den fra? Boys, hvor er dere? Ja, ja, vi er her. Altså, husk at vi kan jo få sånn shulker-boks og sånn, det er litt nice. Ja, det er jo sant. Oi, det her er også litt sånn skummelt. Jeg fikk shulker-boks. Gjorde du det? Nei, shulker-skjell. Hva er dette for noe? Man må klappe her. Man må klappe her. Ja, du må hoppe opp. Nei! Hæ? What? Nei, men nå har jeg grann min. Det er jo flott. Nei, vent, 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 vent. Du må la meg, jeg har loot, jeg har looting, vet du. Å, fy fader. Det her er ikke bra, altså. Ok. Nei. Jeg backer, altså. Det her er dødelig. Nei, nei, nei. Det går fint, Blunt. Sol på meg. Bare pass på at du liksom okay. Ikke går ut i lufta, for da det er farlig. Hvor er den drinn da? Er han? Hva skjer med Victor? Victor streamer ikke nå, tror jeg. Det har ikke skjedd noe med han, da. Hvor mange shulker-skjell er det jeg trenger? Jeg vil ha den der! Nei, what? Oh, jeg må bruke silk touch på den? What the fuck? Kødder du? Chat, hva gjorde jeg nå? Nei, kødder du meg? Slutt da! Kan du sjekke hvor mange sånne shells jeg trenger? Nei, ikke se, det kommer til Valhall. Jeg har det helt fint. Åh. Hvor er boysa mine? Og da får jeg end chest, eller shulker? Hvordan, den end chesten, er det liksom...
Curse of Vanishing. Åh, det her... Fy faen, chat. Jeg kommer til å angre. Halla. Titt fram. To for en. Man trenger to, ok. Jeg har jo allerede fire, så da burde det jo gå. Men jeg går ikke ut her, ass. Det gjør jeg bare ikke. Da tror jeg har nok. Der også. Da er jeg 7. Det er jo dritbra. Da er jeg good. Boys! Jeg gjør det for content. Jeg er her. Ok, jeg er her. Hvordan går det? Rob er her da. Det går bra, Johan. Ja, ikke noe problem. Vi lever med. Skal vi stikke der? Ja, men bare noe med en printe? Nei, altså, shulker. Jeg har fått det jeg vil ha, i hvert fall. Jeg fikk i hvert fall tak i en shulker selv. Vi aner ikke det for noe, men... Oi, pass deg, det er den der. Hvor? Er det på taget? Skal vi ta? Jeg har på taget. Nei. Hvis du... Han oppe der? Ja, har du med deg vann? Ja, vann. Kan du MLG-e? Nei. Men se da, jeg har jo pil og bue. Jeg er ikke bare å skyte ned. Ja. Hvis jeg står her da. Ja. Må se, må vi treffe. Litt høyere. Der. Ja, nice. Ja. Han droppet ikke da. Jeg vet ikke om det. Oi. Ok, men da går jeg ned det. Ja, da går jeg også ned. Jeg går ned, Brun! Ja, Brun har allerede dratt han. Uten å si. Svak. Svakt. What a weak, weak man. Ja, han er veldig svak. Wow! Hallo? Jeg passer på bunnen. Bunnen er trygg. Ja, på taget. Ok, bra. Nei, vi drar herfra. Men er det sånn at vi... Den der end-chesten, hvordan er man lager den? Du trenger to shulker-shell og en chest. Ja, hva er shulker-box for noe? Det er shulker-box. Ja, men det er noe som heter end-chest også. Når jeg hogget den, så fikk jeg 8 obsidian. Jeg tror jeg skulle brukt pickaxe med silk touch. Ender chest. Åh, man må ha Eye of Ender da, selvfølgelig. Ja. Boys, okay, men... I'm still standing. Da skal vi gå, er det sø... Skal vi jo fortsette å gå da? Ja. Da må vi ut på takt. Da må vi øst og... Ja, ut her, er det ikke det? Får vi komme derfra? Hva er det med I'm still standing? Vi er jo we. We're still standing after all this time. Andreas is looking at Enderman. It's gonna be his end. Det var bra, faktisk. In the end. Nei, du kan ikke rime end på end, Brun. Ok, hvem sin tur er det å bridge? Jeg bridger. Du har det her, kom igjen. Du, jeg er ikke noob, eller jeg er sånn semi-noob. Bare hva enn du gjør, ikke slipp shift. Nei, den er... Press veldig hardt på shift. Ja, jeg har enderpearl. Det er fint det. Klarte det, boys. Oh. Veldig bra. Da er det neste. Ja, Brun, din tur. Kom igjen, broder. Get under, boy. Get down there, boy. Legg fra deg den enderpearlen, og så... Hvor du lager den herfra, da? Skal jeg bygge dobbelt, eller bare holde oss på en bro?
Nei, altså, vi er ikke feige, er vi det, Andreas? Nei, jeg bare tenkte, bare pass på... Men du trenger jo ikke å dytte Brunn, det trenger du ikke. Nei, nei, du... Hallo, det var ikke planen i det hele tatt. Hvem var det jeg vedda på igjen? Jeg vedda på Ruben. Jeg vedda på Ruben, faktisk. Ja. Jeg lurte på om jeg kunne vedde på meg selv, men... Da tok huset alt. Ja, det gir jo mening. Kua skal ja, få sin hevn for... Ja, du, jeg fikk deg til å stole på meg, Windows, som bare slakta jeg deg. Jeg så du ble sur. Har du sett taket mitt, Rob? Hva sa du? Har du sett taket mitt oppe, liksom? Tak. Datteren til Usson Tegner sitter i chatten min, faktisk. Jeg har jo hengt opp flere lik på taket mitt. Å ja, jeg har sett det. Jeg har Lampefar, jeg har Randulle, og så har jeg Marius, altså Krogryggen. Jeg trenger flere opptaket mitt. Har du prøvd å spise de trærne der, forresten? Nei, hva skjer da? Det må du prøve. Det er en veldig sånn trippy opplevelse. Du burde jo prøve, egentlig. Det er ikke farlig. Du dør ikke, eller? Ok, men da spiser Brun først, og så kan jeg spise litt på. Men Brun vet hva som skjer. Ja, men det er bare for sånn safety measures, sånn at dere ikke lurer meg. Nei, men... Stol på oss. Da, David skriver, er du i end? Why? Hvem er på? Det er de folkene her. Så, ja. Hvorfor er jeg i end? Nei, alle fugle små vi skyter i luftgær. Nei, ikke skyt fugle i luftgær, det er jo lidelse. Hva skjer? Vi er i end. Vi skal prøve å skaffe det legendariske... den legendariske Elytra, men vi har ikke fått det enda. Altså, skal jeg bare bruke bøtt med vann, eller hva? Ja. Føler du det litt sånn... Oi, det er litt bra. Okay, så, jeg bygger opp. Jeg bygger opp. Ja, det er lurt. Lag sånn trapp. Du må lage trapp. Her, ja. Nice. Oi, hva skjedde det? Nei, jeg tuller. David, it's for content. Derfor er jeg her. Det er skikkelig bra content hvis du prøver å drepe en Enderman in the end. Okay, men etter å spise in the end. Ok, jeg skal spise et tre. Ja. Ok, jeg spiser et tre. Hvis jeg dør... Så går alt til meg, eller? Nei, du går... Vent igjen. Ok. Hva skjedde? Du teleporter? Åja, men hvor er det med teleport liksom? Er det bare tilfeldig? Ja, det er bare random, tror jeg. Ja. Ah. Kan du bruke det oppe også, virkelig? Eller ikke virkelig, men oppe i... overflaten? Ja, du kan bruke det overalt, tror jeg, eller? Ok, skal vi fortsette øst, eller? Så hvis man er i fartoppen, så er det bare... Vi går øst. Vi går øst. Åh. Ja, det er vel bare å begynne, da. Ja, jeg er tom på mats, altså. Bare begynne å hogge, da. Jeg har masse. Nå er du flink, Rob. Takk. Byggmester Rob. Kan han bygge? Ja, nei. Ja. Ja, eller jeg husker ikke hvordan det gikk, men ja. Rob the Builder. Hvorfor ble det en baker egentlig? Hvorfor gikk det fra Rob the Sir til Rob the Baker? Nei, det vet jeg ikke. Jeg tror jeg egentlig bare hadde lyst til å bake morgenbrød. Ja. Jeg blir svimmel, jeg. Ja, I can relate. Men hvor er Brun? Er han... Ja, ah, der. Nå har vi tannet på, så han skriver, vis dem litt speed bridging nå. Det går så fint, så. Nei, det skjer faktisk ikke, altså.
Ok, jeg tenker vi bare går rett over her, for det ser som vi kan gå lengre her. Ja, ok. Ok, bare hvis du bridger, så skal jeg hogge mens. Speed bridger? Det er bra speed bridging, synes jeg. Ja, det er veldig, der er det rask. Oi, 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 oi. Skip, slot, elytra. Ja, skip, ja, skip, ja. Jeg tenker vi bare, skal vi ta gå? Skal vi gå her da? Se. Vi går her og ser. De endermennene her er ikke så aggro som tidligere. Hallo? Hallo? Gikk den tilbake, eller hva, fader? Det må jo være noe her. Oi, hva er det for noe? Åja, det er en utgang. Det er en utgang, ja, ok. Shit, fader ass. Har jeg mistet den, eller? Fadersett, hva skal jeg gjøre? Logga de av? Chat, hvor er han Andreas og chat? Gutta? Gutta? Åja. Hit? Jeg tror ikke noen har dødd. Hallo? Hallo? Andreas? Andreas? Hva syns du om broen min? Den er bra, men hvorfor går vi her? Nei, Brun sa sånn, hvor går vi? Han sa, ja, jeg kan gå her, og så sa han, ja, hva kan vi gjøre det? Hvor er Brun nå? Han har tissepause. Åja, ok, ok, ok. Men, hva, var det en dårlig vei? Var det en dårlig vei? Nei, altså, jeg bare så, ja, det var større vei å gå den veien. Vi kan prøve å gå her først. Ja, altså, man må ta litt sjanser i det, da. Ja, bare, okay. Bare bygge videre. Ok, Da er det lett at vi bare gjemte oss nå, og så bare lot ned Brun. Jeg tenker at han var alene her. Ok, sånn. Ok.
Ok, så... Jeg tenker jo liksom... Åh. Kaste en pull over der. Tror du vi rekker det? Ja, jeg tenker at vi bridger bare så vi husker hvor vi har gått, da. Ja, det er lurt. Ok. Bygge vei. Build away, soldier. Sånn. Ja, det ser veldig bra ut. Veldig bra jobb, Rob. Du lever opp navnet Rob the Builder. Men er det noen sånn kjente koordinater hvor du pleier ved hus, liksom? Eller de der... Nei, det er ikke noen regel på det, liksom. Ah, shit. Ok. Så vidt jeg vet, da. Burde vi gå og hente Brun? Eller tror du han skjønner hvor han skal? Nei, jeg tror han skjønner. Han ser vel bra. Gjør han ikke? Ja. Eller, jeg kan egentlig stå her oppe og vente på han. Ok, jeg skal hente han. Ok, Valentina sier, hei Rob, kan du spørre Åsan om han kan lage et portrett av deg og Nedvin som står alene med ryggen mot hverandre? Vet du hva? Ja, yes, det synes jeg vi skal. Det var en god idé, jeg tror jeg skal ta og spørre. Men da, forsvant dem. Jeg begynner allerede å angre på at vi skal tilbake nå, ja. Nei, vi må ikke hele veien tilbake, så lenge vi finner en utgang. Jeg så en rett i nærheten her i sted. Ja, ok. Ikke det er hjelper, ikke noe stress. Mye, men... Hæ? Nei, ikke det at det hjelper meg så mye, sier jeg. Men Brun, er ikke det her det nærmeste himmelen du kommer av? Vi flyr opp i lufta, liksom. Det her er vel mer motsatt, har du ikke det? Nei. Det er jo støkk i evigheten. Kjærskilen. Rob the Builder. Det er faktisk første gang noen har sagt. Hva da? Rob the Builder. Ja, er det ingen som har tenkt på det? Før, nei, ingen. Før nå? Absolutt ingen. Sant. Det er faktisk sjukt. Tenk at jeg trenger en dude fra Sandnes til å liksom komme på den ideen her. Altså fra Sandnes da? Ja, ja. Jeg er fra The Trenches. Pass dere, det er farlig. Pensionisten tar dere. Åh! Det er så tomt her! Er eneste grunn til at folk ikke går ned her, er grunn av electrolyte, la-la-la-la? Ja! Det er bare for elektrolytene, ja, stemmer. Jeg glemte okay, hvem er det bridge nå? Ja, Brun! Har du gjort noe arbeid det siste? Ja, jeg var tisset skikkelig masse i sted. Get to work. Get to work, boy. Nå har vi cinematics i tilfellet fallet. Halla, Happy Smurf! Har vi sett noen dødsfall på? Åh, chat oss det her! Hvis vi bare finner en liten, et lite område nå. Har du, Rob? Rob... Hva sa du? Har du sett noen dø foran deg? Sett noen dø? Ja, i spill liksom. Ikke virkelig den. Ja, altså, nå mener du, eller var det sånn før? Nei, ja, sånn generelt i løpet av, ti år. Du, det vet jeg ikke. Ja, jeg har vært vitne til to dødsfall. Er ikke du grunnen til noen dødsfall da? Nei, det er faktisk ikke. Det er faktisk ikke. Jeg kan ikke være med og grave til det der hålet. Men det var ikke meg. Det var Oliver. Og skip, tror jeg. Og skip, let's go! Da har vi første light, tror jeg. Hei. Hvis den ikke er luttet, da. Ja, men det, nei, men det tror jeg ikke. Vi har gått dritlangt hvor folk ikke har gått. Det tror jeg. Jeg håper det. Ok, hvem skal først, da? Jeg tenker ikke... Der er det noen som har bygd, er det ikke det? Hæ? Nei. Nei. Det er ikke bygd her. Eller? Jeg er skjedd. Jo, det ser kanskje litt sånn ut.
Prøv å være forsiktig da. Ja da, ja da. No stress. Alright, be careful boy. Jeg bare MLG'er hvis jeg faller ned, ok? Vent. Hører dere meg? Nei. Åh, det kan være slemme her. Åh, nei, det har vært folk her. Fader. Kødder du meg? Det er her det skal vært, ikke sant? Støggen. Ah. Nedtur, folkens. Det var allerede tatt, ass. Jeg vet at Dennis, tror jeg. Ah. Men ja, okay, her er teorien min, ok? Jeg tror de som dør er de som er liksom enten så noob at de suger, eller de som er så flinke at de overvurderer evnen sine, gir mening. Ja, det gir mening. Så hvis du er sånn, hvis du er sånn, ikke... Det er steksa. Ok. Har hvor vi lyst til å... Her nå? Nei, altså, vi skal vel egentlig... Men jeg har jo sikkert Dennis vært. Ja, de har det. Hvordan, vi skal gå av sør, eller? Vi må bare gå et sted og finne et skip. Ja. Hvor har vi kommet fra nå, da? Vi kom den veien herfra. Der. Så vi kom fra sør, da må vi fortsette nord, da. Ja. Ja. Ai, ai, ai. Chat, ass. Det der er dritt. Hvor skal du ha fra 1 til 10? Dennis kan hette Deep Dark. Jeg har aldri tatt han der Warden før, jeg. Det ser ut som vi kan løpe rundt her, da. Skal vi gjøre det? Ja. By the way, det ene i chatten som skrev at det er et skip i nærheten som mest sannsynlig også er luta. Ja, ja. Da er det bare å gå, da. Ja. Hvor svett er du nå på en skala fra 1 til 10, Rob? Jeg er ganske svett. Ja, jeg er jo. Nei, jeg vet ikke, altså. Skal vi ta og kanskje bele tilbake oss og fortsette søken neste gang, eller? Ja, det kommer til å ta litt tid, for nå fant vi jo en vei ut her. Ja. Dere fant en vei ut. Og så tar jeg og... Men jeg tror jeg bare logger her, så fortsetter jeg neste gang, jeg. Ja, jeg jo. Fortsette nord. Ok, hvordan kommer vi oss tilbake da? Du må bare kaste, hvis du kaster en... Så hvis jeg bommer da, så ryker vi? Nei. Ja, ta så gå opp. Da, hvis du bommer, ja. Jeg bommer aldri. Ok, så bare kaster jeg? Ja. Alright. Ja. Men jeg logger her etter jeg, Brun. Ja, jeg logger her, jeg også. Ok. Takk for følge, så fortsetter vi neste gang da. Ja, takk for følge, det gjør vi. Ok, chat, jeg tror vi gir oss der. Det er det jeg rekker for i dag, men jeg gir meg ikke. Jeg har så lyst til å klare å finne en Elytra. Så det blir neste episodes mål. Det er å prøve å finne Elytra. Da ses vi, folkens.